så får vi håpe at det ikke bare blir ille taget denne gangen også. Det ble jo første gangen jeg demonstrerte, eller prøvde dette her I bilen. Da ble det bare et opptak av så taket på bilen og så litt av himmelen. Rett og slett ikke noe særlig hav på. Nå får vi se. Kommer det der vi snakket om, at når vi snur på hovedet, så snur jo hele kameraet seg også. I anledningen så kan jo det være greit, men ikke akkurat hvor man skal filme en bil. Ikke den effekten har lyst på da. Thank you.
faktisk nødt for å få bot når du passerer over her. Det er et sånn teoretisk system for at du kan betale på en eller annen bensestasjon, men det er det jo ingen som forstår. Nordmenn forstår det ikke engang. Noen stakkars italiener som kommer her og skal prøve å forstå det der systemet. Det er jo vanlig med at du kan betale på bomstasjonen. Det er et sinnssykt system de har lagt her i Norge, at du ikke kan betale på bomstasjonen.
Thank you.